starten av valgkampen oppfordret du kommunene til å ikke bosette flyktninger. Vil du fortsatt oppfordre dem til å si nei til å bosette flyktninger? Jeg har sagt to ting. Spørsmålet var, vil du fortsatt oppfordre dem til å si nei til å bosette flyktninger? Det er altså sånn. Du hører at du ikke svarer på spørsmålene. Og i så fall, hvor mange de ønsker å ta imot. Og spørsmålet er, vil du fortsatt oppfordre kommunene til å si nei til å bosette flyktninger? For det var det du gjorde i starten av valgkampen. Ja, Fremskrittspartiet har drevet valgkamp. Men hvorfor vil du ikke gjenta oppfordringen? Altså, jeg mener at det er opp til hver enkelt kommune. Men det er noe annet enn å oppfordre, Siv Jensen. Fordi det jeg har sagt hele valgkampen, programleder. Si klart nei i alle landets kommuner til å ta imot flere flyktninger, sa du. Jeg har oppfordret Fremskrittspartiets lokalpolitikere til å være en tydelig røst. Men du nekter å si det igjen. Hvorfor vil du ikke gjenta de ordene? Jo, men jeg... Skjønner du at folk lurer på hvorfor finansministeren og partilederen vil gjenta en oppfordring om det i situasjonen vi har i dag? Det jeg tror folk lurer på. Skal vi konkludere med at du mener kommunene må ta denne debatten, men du vil ikke gjenta oppfordringen? Ja, altså, jeg har hele tiden sagt at regjeringen skal følge opp de forpliktelsene.